Ja, skiskytterintervjuer med trening til papparollen. Da vi I gang, Ola. Ditt nye liv. Det jo en del utfordringer du må takle, da. Det blir det, så jeg vet ikke hva vi som forventer, men folk har gjort det før oss, så det blir jo litt berg- og dalbane sånn som her, tenker jeg. Du jo mannen som alltid forberedt på noe. Det noe du ikke forberedt på? Ja, alt. Jeg har jo ikke prøvd det før, så vi vet ikke om vi har forberedt oss på det som rett. For Tusenfryds nye attraksjon Ragnarok Bjørndalen gudfar, men selv å bli far I oktober akkurat nå også viktigere enn sporten han elsker. Familielivet jo det man setter for øyeblikket akkurat mest pris på, og det blir mange nye ting, og det gleder vi oss til. Hvordan blir det for deg å se at ungen din tar OL-gull for Hviterøsland, sånn I fremtiden? Nei, det har vi ikke tenkt på helt. Men blir det Hviterøsland? Det har vi ikke tenkt på helst. Først må ungen komme til verden, og da får vi se hva som blir det. Uansett, han fikk litt pappatrening, særlig for han I rød. Du ble ikke så blevet nå.